Okay, so Aufgabe N, D. Vi har en lett badeball som er volumet som badeball. Badeball. V er lik 33 kubikkdesimeter. Det er det samme som liter. Og det igjen er det samme som 0,033 kubikkmeter. Jeg må dele på 1000 fordi jeg får desi her, og desi er en tiendedel, og den skal i tredje. Så det blir en tusendedel. Fordi det her er 33 liter, og det er 1000 liter i en kubikkmeter. Ok, den har volumet 33 desimeter, og en liten masse som vi kan se bort ifra. Ok, la oss si B for badeball er lik 0. Hvor stor kraft skal det til for å holde ballen helt under i sjøvann? Sjøvann. Da tenker vi en gang tettheten til sjøvann. Den husker jeg at det er 1025 kilogram per kubikkmeter. Så det er litt over 1000, mens ferskvann er litt grann under, 998. Det finner her ser jeg det, under på side 14. Her ser du vann og sjøvann. 1,025 ganger 10 i tredje, altså 1025 kilogram per kubikkmeter. Greit. Da har jeg plukket litt opplysninger. Hvor stor kraft skal det til for å holde ballen helt under i sjøvann? Ok. Så her er da vannet. Her er ballen. Og da må man tegne på kreftet. Og poenget her er oppdrift. At vi har en oppdriftskraft. FO. Og den er lik tettheten til væska rundt omkring. Og det er sjøvann her. Gange volumet. Det var et volym vi snakket om. Volumet til ballen. Gange G. Tyngdekraften. Så oppdriften er jo lik massen til den fortrengte væsken. Og massen til den fortrengte væsken, det er massen til så stort volym av sjøvatten. Så er det ikke lik massen, men det er lik tyngden. Så det her er jo lik massen til fortrengt vann. For det er det M fortrengt vann. Gange G. For oppdriften er jo lik tyngden til den fortrengte væsken. Fortrengt væske. Og her er det saltvatten. Men akkurat som den formelen her bringer oss fram, og vi har volumet, vi har G, og vi har sjøvatten, så vi klarer å finne den kraften. Nå er det sagt, vanligvis er det jo, det her er jo en ball, så den har jo masse, vanligvis vil det være en GB her da. Så GB er lik MBG. Den er lik null, sier jeg. Den er neglisjerbar i forhold til det andre. Men for at den skal holde seg under her, så må vi jo vi dytte den ned med kraft K. Som er krafta. For å holde den under vann. Sånn slik at summen av kreftene blir null. Og da kan vi finne K fordi vi finner F0. Ja, en lett badeball har volymen der og da, og en liten masse som vi ikke ser bort fra. Hvor stor kraft skal til for å holde ballen helt under i sjøvann? Det er den kraften K vi skal finne. Men vi starter med Newtons første. Newtons første lov. Summen av kreftene skal være lik null. Skal være under vann. Og da er det jo samme hva vi velger da. Vi kan jo velge positiv retning oppover. Så F0 minus K, og her vil det være minus den her GB'en også, men den er veldig liten, ser jeg. Det skal være lik 0. Altså K er lik F0, jeg sa F0, men jeg mener FO,
oppdrift. Og da setter vi oss inn her. Den er jo lik ro sjøvann gange volumet som vi kjenner, gange G. Altså 1025 kilogram per kubikkmeter gange 0,033 kubikkmeter gange 9,81 meter per sekund, ja. Og det blir da 1025 gange 0,033 gange 9,81. Så det blir 331,8 newton er det her blir. Du ser den der går mot den, og jeg ser det med kilogram meter per sekund i andre, så det stemmer. Og så var det antall gjeldende siffer, og da har vi kun to siffer her i volumet. To gjeldende siffer. Og det klarer ikke å få til her, for her er, må jeg minst ha tre. I newton, så jeg må skrive den om til kilonewton først. Så 0,3318 kilonewton, og den kan jeg runde av til 0,33 kilonewton. Og da var jeg nesten litt forvirret. Det blir jo samme tallet. Og det er jo klart det blir, fordi det er jo vatten. Det er jo bare, oss rekner jo bare ut massen, eller tyngdekraften av 33 liter vatten. Ja. Da var jeg litt for mye matematiker og litt for lite fysiker. Det burde jeg forvente. Nettopp. Så det er tyngde, nei, det er da kraften som oss må dytte ned med. Greit. Ja, det var kun det. Så typisk oppdrift, oppgave. Hva er problematikken i oppdrift? Det er den tettheten her. Vel, ta utgangspunkt i hva er oppdrift? Jo, det er kraft som er oppover og som er like stor som tyngden av den fortrengte væska. Og derfor ofte har du et volym, da det snakker om, for du har volym med tre objekter som skal under vatten. Og da kan du bruke det til å finne massen til det. For det du er ute etter, det er tyngdekraften på den væska som ikke er der. Og da må du finne massen, og for å finne massen så må du gå via tettheten. Da. Og da er det alltid tettheten til væska, sant? For det er den du er ute etter. Du er ute etter massen til væska, eller massen til den væska som ikke er der. Og da, fordi, og ofte er det oppgitt en annen tetthet, sant? Tettheten til aluminium eller et eller annet sånt. Og da er det lett å putte den inn i stedet for. Men det er jo feil. Så det er den ene problematikken. Den andre problematikken, det er å gjøre om her fra for eksempel liter, eller kubikkdesimeter til kubikkmeter. Pass på at du har kontroll på enhetene. Ja. Og så er den tredje, er jo det her med tetthet. Nå skrev jeg det ut som 1025 kilogram. Den får jo ofte som 1,025 ganger 10 tredje. Så da må du ikke gå feil der. Ja. Fint.